Og det var mye bedre. Det blir ikke mye sykkelsti når det er alt det grapset her på. Nei. Punkterer vi jo. Med en gang. Ja. On the river with an empty bag. Det er kaldt da. Ikke det var så gale. Why are you here with the autumn grass? This is my life, my friend. Jeg ser at det ble en dag for det regnet konstant, så jeg tror det var greit å ta med bytte handsker. Ja. Jeg kjenner ikke syklet i går, så du må trenne litt i går. Ja. Du må bare ta det rolig hvis det er så klar å hente oss til intervallene i morgen. Ja. And I can't be no one else. This is my life, my friend. And I can't be no one else. Now this is my life, my friend. Ja, hvordan var denne turen egentlig? Det var litt kaldt og litt vått. Manglet to minutter på tre timer. Men det var litt kaldt. Var det? Og nå er det bare inn og ha en varme dusj. Vel fortjent. Vi snakket om det på langturen at det er veldig fint å ha en god sjokolade på lommen da. For da kan vi spise den med god samvittighet. Spesielt i et sånt et vær, vet du. Ja, hadde du det? Ja, vi spiser sjokolade hver dag med. Det er det som er så herlig med å trene. Det er jo, har du to økter, så prøver jeg å tøye skikkelig begge øktene, så det ble jo fort en halvtime til dagen. Og det er kjempeviktig for min restitusjon. Jeg er veldig avhengig av det. Altså, jeg tror du er vanvittig myk, jeg. Ja, vi kan jo prøve noen øvelser, så prøver du også. Nei, er du galen? Jo, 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 galen. Det har med meg at hun tar de verste øvelsene. Jeg vet ikke om du har tatt psoas-muskelen, så er inne her. Ah! Hva kallte du den muskelen? Inni her er det en muskel som heter psoas-muskelen. Den får du tøyd. Ikke så lett å få tøyd av. Hun vet at alle flesjer lærer seg å grine av meg. Nå tar jeg to grove tortiller. Så jeg skal fylle med masse gode grønnsaker. Uten å ha det i ovnen, for det har jeg ikke tid til. Det skal bli lunsj til Gunnrite. Vi er jo litt sånn at vi helst skal ha mat, nei, middag hver dag, men middag er vi flinke å lage, selv om det ikke er mest avansert. Og det er litt med det med lunsj også, at du må jo ha egentlig lunsj. Vi kunne jo gjort det ferdig og alt det der, men for meg så er grønnsaker i alt av mat, mer eller mindre unntatt havregrøten, er veldig viktig. Men hva er det du gjør nå? Du skal egentlig vise oss din aktive dag. Ja, dette er en viktig del av en optimal treningsdag, det å ha min hellige time etter første økta. Og det vil si å ha en liten time der du kobler av enten du sitter og ser DVD, eller for meg oftest leser med beina litt høyt, så er det kanonviktig. Det blir nesten like viktig som det å trene, faktisk. Ja, men vi skulle liksom nærme deg hele dagen. Ja, jeg får komme igjen. Når jeg står opp igjen, så skal jeg ned og madde bjørner, og så er det nye treningsøkt før massasje, og ja. Så nå må nok ut. Ja, det hvordan er det å jobbe og bo sammen så tett som dere gjør?
Vi føler oss vel egentlig privilegierte at vi kan ha en jobb der vi jobber sammen. Så vi har vel våre diskusjoner og krangler med også andre folk, men vi hadde jo ikke hatt den suksessen som vi har hatt på sykling hvis vi ikke hadde vært to om det, sånn som vi har gjort. Det var jo egentlig sånn vi startet i 2001 når vi begynte å jobbe sammen. Så det har blitt en livsstil, og vi liker det, og det er jo klart det har passet nok ikke for alle, men for oss er det... Det å ha felles målsetning og kunne jobbe hardt med det, og ikke minst ha de opplevelsene sammen, er ganske stort. Og det er vel derfor vi har hatt så mye suksess også. Den dagen som dere har hatt i dag, hvordan vil dere beskrive den? Hvordan har den vært? Det er vel egentlig en helt vanlig treningsdag. Helt vanlig treningsdag, ja. Det går egentlig fra du står opp til du går og legger deg, så er det trening og alt som følger med det, så har fokus. Og sånn har det vært i mange år for oss. Nå har vi en ekstra... energiklump i Bjørnar med oss, men det er jo en ny utfordring, men jeg føler meg likevel kan ta vare på han og like godt som du ikke har drevet med idrett med å legge forholdet til rette da, for å si det sånn. Du får jo mye kvalitetstid med Bjørnar. Jeg ser det for deg at du noen gang kommer til å slutte med dette. Nei. Vi må slutte en gang. Vi skulle jo slutte etter 2004, så skulle vi slutte etter 2008, og nå har vi kontrakt ut 2012 med Merida, så... Når jeg får spørsmål om den ikke kjenner det der, så sier jeg, nei, kanskje jeg sykler litt det, men det våger jeg aldri å si når Kenneth har. Gunnar, ikke om du er sånn 80 år og så sykler Nordsjøritt og Birken, og fortsatt sykler fortsikker.